up in the morning with just a few hours of sleep. But the duties keep on calling, and my time is hard to keep. When the hours are all counted, and there's so much more to do, there's a long time till I'm coming. Emotion.
Ja, ta med. Lag det over hit nå, hvis det går. Ta den tilbake du får. Ja, ta den helt tilbake nå. Ta den, det skraper litt i nasa når det går der nå. Da bare fanger den og de hjerna som går. Ja, jeg får ikke noe tak der. Og en meter hit, Bjørn. Jo, jeg tror det. Det er bare... Kom ut, skal du få se hvordan du står. Ja. Det var så langt du der, sant? Ja, bare fanger den. Thank you.
Mm-hmm.